det slutt igjen fra Mikael Hopsen. Det ingen drift på hjulet framme. Deretter var også Bård. Venter med Ørvoksen SMV. Ligger på sisteplass så langt. Ligger seg tilbake. Og nå, etter Fredrik Klaure ute i bane 1, så fungerer det bedre nå i dagens bane 2. Totalbane opp. Skal vi se hva Mikael klarer å få til her da. Denne vanskelige veggen her tar et rygg. Prøver å finne muligheter. Det spørs på hvem han tenker å trekke ut til høyre. Kommer seg nærme 200 poeng.